Det som er så lurt med tette glas, at når du kjøper for eksempel sesamfrø, og har det på glas, så vil det ikke trekke opp seg annen smak. Kjempegod hygiene. Dette er jo ting en kan bruke opp at. Det er jo ikke ting en hiver, heldigvis. Og så tenk på det, lage litt god julebaks, som er gave. Og oppe våre turre kaker på glas, er det mest fenomenale som finnes.